Hei og selv. Dette foredraget heter Rettferdigheten, en livsflukt. Hva er så denne rettferdigheten? Man har et behov i menneskeheten for like rubrikker eller like grupper, de får si like enheter. Hvorfor? Opprinnelig ble like enheter innført for å kunne hanskes med ting som var forskjellige ut fra et mer rasjonelt system. Mennesket dannet seg et abstrakt skikt i verden hvor det fantes symboler, slik som bokstaver og tall, som alltid er det samme. En E er en E, en firetall er et firetall. Ordene var også de samme. Den mest destruktive av alle filosofer, Sokrates. Jeg tror i alle fall det var han, men samme det Sokrates eller Aristoteles, det var sikkert Sokrates. Så han mente at det fantes en urtype for det fenomen. Altså det var en idé bak et ord som representerte alle typer av denne kvaliteten. Altså jeg er lenge på grekerne som jøder av alle klasser, altså det er de sannelig min hatt, altså. Dette fenomenet at man sier like ting er for å hoppe litt videre da, som intelligent mann eller kvinne som de tåler selvfølgelig. Et fenomen at man sier forskjellige ting er like har blitt veldig misbrukt den senere tid. Forskjellige ting er ikke like. Men det er alt forskjellig, blir alt bare krav, sier man da. Det er disse ideene man skal ha. Man skal forstå abstrakt et maleri er maleri, og to malerier, men at disse er samme fysiske ting, at disse er helt like. Slik at man nå sier at to mennesker er helt like, men så er de også helt forskjellige. Det er løgn, feil, ødeleggelse og død. Mennesket som har angst opphavlig i sin kropp og i sin eksistens. Mennesker som bare produserer forstyrrelse, angst og selvødeleggelse. De liker denne oppdeling av verden i like enheter, som egentlig ikke har noe innhold, for sånn verden kan ikke finnes. Noen må berettige dette, og er det ikke forskjeller mellom det, så finnes det ikke. Disse liker det fordi de lever mindre. Dette er mennesker som aldri har opplevd glede, slik som de fleste i denne verden. De fleste har aldri opplevd glede, de har bare opplevd lettelse i forhold til smerten. En viss lettelse, selvfølgelig. Og denne likhetstanken, det kobler sammen noe godt, brorskap, likhet, rettferdighet.
Jeg som bedre enn deg, skal gjøre deg til like god som meg. Og så videre. Du som bedre enn meg, må vel være så vennlig å gjøre meg til like god som deg. Ja, det rettferdig, det sier seg selv. Og så begynner han med dette med viljen. Ingen har valgt å bli født, sier han. Hvor kommer viljen inn? Viljen kommer inn når mennesket kommer inn og bevisstheten kommer inn. Og derfor har alle valgt alt de er. Ellers er det absurd å snakke om vilje. Man kan ikke snakke om vilje når det ikke finnes noe element å ha viljen i. Dette forstår ikke folk. De tenker om vilje. Selvfølgelig hele konseptet fri vilje en misforståelse og en feiltagelse. Men den feiltagelsen vrir disse menneskene til å bli at det som egentlig er feil, det at man har ikke valgt hvordan man skal bli, og valgt å bli født. Så derfor så må man rette på det, med å gjøre alt likt, og gi alle like muligheter. Og så snakker man om forskjellige utfordringer, større utfordringer, spesielle behov og sånn for de mennesker. Men dette er å rette på den feilen som ligger til grunn i og med at disse menneskene valgte ikke å bli født sånn. Og da må man også si at det er ikke uheldig at de blir født sånn. De har spesielle utfordringer, litt mer utfordringer. Og så må man si at alt er godt og glatt over det hele. Hva medfører det? Man dekker over en meget stor uhumskhet med noe hvitt material, sne eller mel. Det lever der i beste velgående, og jo mer man unnlater å se dette her, dess bedre livsbetingelser får det. Og resultatet vil bli det man kommer til å se i de kommende år, at dette forsvinner. Vi, livets barn, vi sterke, vi livsberettigede, tar oppgjør med dette en gang for alle og får det vekk. Vi har sett lenge nok hvilke arvestoffsmessige typer i menneskeheten som bringer uvesen. Vi vil nå ikke bare fjerne de dårlige politiske meninger fra menneskenes sinn. Vi vil fjerne det dårlige arvestoff, politisk avstå for man vil, fra menneskets kropp, slik at dette aldri kan oppstå igjen. Vi vil kveste mennesket for menneskets ulykke, menneskets sorg, menneskets ødeleggelse og selvfølgelig menneskets ufrivillige selvbestaltede død.